Og hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny video her på min kanal. Jeg har akkurat tatt på selvbruning, så jeg ser kanskje litt gæren ut. Ser jeg gæren ut? Det er opp til dere å bestemme. I don't care. Hei og god morgen. I dag blir det en litt sånn random vlogg, tenker jeg. Eller jeg bare starter en vlogg nå, så ser vi hvor det ender. Det er jo gøy. Jeg må ha litt energi. Energi på boks. Greia er jo den at jeg nå fremover skal reise helt sykt mye. Jeg var jo nettopp på Zanzibar i Afrika. Jeg skal til London med lillesøsteren min. Og jeg skal på cruise i 4 forskjellige land i Middelhavet. Så det er liksom veldig mye sånne ting som skjer fremover. Og derfor, mine venner, skal jeg komme med et sånt sykt bra tips til dere straks. Men før det så må dere huske å abonnere og følge meg på alle mine sosiale medier, spesielt Snapchat, for det er der jeg vlogger mest om dagen. Der vlogger jeg hver eneste dag. Jeg vlogger alt jeg gjør. Jeg skal reise så sykt mye fremover, og dette her er jo perfekt for dere også. Uansett om dere skal reise eller ikke, det her er perfekt uansett, så har jeg et samarbeid med Nextory, hvor du kan få gratis lydbøker i hele 6 uker. Og Nextory har flere hundre tusenvis av lydbøker på siden sin, inkludert min egen lydbok som jeg leser inn selv. Altså, det er en sjukt god deal, og du kan høre min hvis ikke du har hørt den enda. Og i hvert fall nå når jeg skal fly masse, og jeg skal liksom ligge på stranda kanskje litt, og da er det slitsomt å bare liksom høre på musikk. Da er det digg å kunne høre på lydbøker. Det har jeg gjort. Det gjorde jeg i Zanzibar også faktisk. Hørte på lydbøker på Nextory. Hvis du bruker linken min her, eller liksom går inn på Nextory/Isabel, så får du da gratis lydbok i 6 uker. Norske folk i utlandet. Jeg kom jo typ akkurat hjem fra London med Julie. Jeg shoppet jo litt, og jeg tenkte bare kjapt å vise dere her hva jeg kjøpte meg i London. Jeg skulle ønske at jeg kjøpte mye mer, fordi at jeg hadde egentlig tenkt, altså grunnen til at jeg ville til London nå egentlig, det er fordi at jeg reiser på krus sammen med Oda, bestevenninna mi. Jeg, altså, sponset krus, det er så gøy, by the way. Så jeg ville jo til London for å liksom shoppe masse fine tøy til kruset. Men det var jo på en måte ikke så jævlig mye sommertingutvalg enda i butikkene. Vi kan starte med Pull & Bear. Det har jeg allerede brukt, fordi at det her skjørtet var så jævlig fint. Hello? Miniskirt, det er jo skikkelig innom dagen. Nå er vi innom en sånn der vinter. Jeg tror det her er sånn vintage-butikk-lignende greier. Jeans shorts, fordi det trenger jeg. Det har jeg nesten ingenting igjen av. Den her er fra Levi's. Maxi-skjørt. Jeans maxi-skjørt, det har jeg ikke. Og det også er litt sånn innom dagen. Med litt sånn splitt foran. Selvfølgelig var vi jo innom Primark. Og her, ja, her kjøpte jeg den her hvite singleten som jeg har på meg nå. En lik i sort. Bare en helt vanlig plain singlet. Ansiktsmasker, vippelim, vipper, hårstrikker, obviously, sånne små ting man alltid kjøper på Primark. Dere vet jo at jeg elsker disse her
bare plaine hvite t-skjortene, så jeg kjøpte en til sånn. Det var sykt deilig stoff, by the way. Og en i sort. Rita Ora sin kolleksjon med Primark. En sånn smykkebutikk. Her inne var Julie i en halvtime eller noe. Hun elsker jo smykker. Et armbånd som jeg prøvde på senere, og det var ikke noe fint i det hele tatt, egentlig. Sånn ser det ut. Bershka, det er også en av mine favorittbutikker. Åh, den kjolen her skal jeg ha med meg på krus, vet du. Kjole, altså se på den fargen. Jeg elsker jo litt sånn beige og sånn. Men altså, litt sånn trang kjole. Jeg har ikke prøvd den på, så jeg håper den liksom passer, men jeg regner med det. Selvfølgelig, Sephora og Charlotte Tilbury var jeg innom. Vi kan begynne med Charlotte Tilbury, for det her kjøpte jeg egentlig bare en setting spray. Jeg kjøpte egentlig mest sånn mini ting, for det er deiligere når man reiser og har litt sånn mini greier. Så jeg kjøpte to av den her. Glow Recipe Serum i sånn mini. Den her i sånn mini, for jeg har jo den her i stor, og det er veldig irriterende å reise med den som er sånn. Den er jo så jævlig svær, den flaska. Den her, Bronze on the Glow, og en Huda Beauty lip liner. Men den her gleder jeg meg så mye til å teste, i hvert fall nå i sommer og når jeg reiser og sånn. Det var faktisk alt jeg kjøpte i London. Tenkte i hvert fall nå å svare på et par spørsmål som jeg har fått liksom. Altså de spørsmålene, jeg skal bare fjerne sminke og sånt imens. Spørsmålene som på en måte går igjennom dagen. Sivilstatus. Sivilstatusen min om dagen, den er altså så, jeg er så single som det går an å bli. Jeg er veldig single, ikke sammen med Victoria lenger, som veldig mange fortsatt tror av en eller annen grunn. Jeg føler liksom at jeg har svart på det nok ganger nå til at folk, men ok, jeg forstår det litt, fordi at vi hadde veldig sånn av og på, vi var veldig sånn der av og på slutten der. Om jeg har sluttet helt med YouTube, som dere ser, så prøver jeg så godt jeg kan å ikke gjøre det. Altså, det må bare komme litt sånn videoer innimellom. All min tid og energi, den går på en måte til Snapchat, for eksempel, og alle mine andre kanaler, det er sånn Snapchat og liksom TikTok og Instagram, egentlig. Man må jo følge disse trendene, da. De fleste er jo nå på Snapchat, og de fleste ser kun på Snapchat. Så da blir det liksom lettere for oss influensere også å bare følge strømmen der hvor folk ser. Jeg har ikke glemt dere, men dere har glemt meg. Planer for i år, egentlig, for nå er det jo liksom starten av året, egentlig, på en måte. I år, jeg har jo allerede reist helt sykt mye, og det er det jeg hadde lyst til i år, å bare reise masse. Oda har kommet, vi skal reise på krus, og nå skal jeg gi Oda en liten brief. Du må filme meg hele tiden med telefonen din, og så bare send airdroppet til meg alt, hele tiden. På søndag så skal det ut denne videoen på YouTube. Å, fy søren, jeg er trøtt, men altså, jeg trodde ikke at jeg skulle få sove i natt. Og det, altså, jeg gjorde jo egentlig ikke det. Jeg sovna på en måte for kanskje en time siden. Og så ringte den jævla krigsalarmen til Oda. Hva er det jeg snapchatter? Så du ikke at den hang på speilet? Jo. It's amazing! Klokken er 6 på morgenen. Vi er ready to fucking go. Vet du hva, Oda? Jeg håper at jeg får et lite sånn kyss. Titanic-øyeblikk på den båten her. Det håper jeg også, faktisk. Ikke sånn at vi dør. Men liksom sånn en flørt. Åja, jeg tenkte at du og jeg skulle ta bilder på. Åja, du og jeg skulle. Ja, men det kan vi også. Ja, men det er greit. Det kan vi også. Det er greit. Gleder du deg til krus med meg? Ja, jeg er bare trøtt. Jeg også. Ikke klipp meg, rompa. Rompa. Har vi med oss alt? Håper det. Vi har med oss alt for mye. Eller jeg har hvertfall. Det har jeg jo. Altså, det ser ut som jeg skal være borte i 4 uker, faktisk. Vi skal veie denne her nå. Åh! Oda! Åh, satan! Det er ikke overvekt, det. Åh! Ser du hva her? Har du tatt deg en Burn eller Red Bull? Ja. Hva skal jeg ta? Rosa eller hvit? Rosa. Rosa, jeg tar hvit.
Det ble jo innenfor. Ok, let's go. Oi, satan. Du tok de verste setene. Vi er i Barcelona. Vi har akkurat kommet oss inn på cruisebåten som vi skal være på nå i en uke. Og vi har fått det sykeste rommet. Jeg skal gi dere en liten room tour. Altså, til og med badet er goals. Vi har en stor seng. Vi har fuckings balkong, sofa. Vi kom inn her til liksom gave, velkomst, drink og frukt. Her skal vi kose oss, Oda. Ja! Woo! Når vi skal kruse rundt på havet her. Å, det blir så bra. Solnedgang, soloppgang, bla bla bla, you know. Og vi skal jo da innom Frankrike, Italia, Malta og da Spania som vi er i nå. Ja, det blir en jævlig gøy tur, og jeg vlogger jo alt på Snapchat, by the way. Men nå tenkte vi å gå litt rundt på båten for å sjekke ut båten. Vi har jo ikke tittet rundt, vi har bare liksom vært her på rommet vårt. Så det skal vi gjøre nå. Kose oss nå i en hel uke. Og jeg vlogger jo selvfølgelig alt på Snapchat, så legg meg til der. Så husk å følge meg der, abonner på kanalen. Det kommer flere YouTube-videoer, jeg lover. Og så håper jeg dere likte denne videoen her. Og så snakkes vi veldig snart igjen. Jeg lover. Ha det! Love you!